Min beste venninne stjal forloveden min, det jeg gjorde etterpå sjokkerte alle. Jeg var 3 uker unna bryllupet mitt da livet mitt falt fullstendig fra hverandre. Vet du det øyeblikket når du innser at alt du trodde var sant bare var en godt konstruert løgn? Det var nøyaktig det som skjedde med meg, men det verste var ikke å oppdage sviket. Det verste var å oppdage hvem som sto bak det. Navnet mitt er Thea, og jeg var 28 år da jeg møtte Sondre. Han var alt jeg noensinne hadde drømt om i en mann, vet du? Oppmerksom, morsom, ambisiøs og med det smilet som fikk hjertet mitt til å rase hver gang. Vi møttes på en avslutningsfest til en felles venn, og fra første øyeblikk var det en absurd kjemi mellom oss. 3 år senere friet han til meg på samme sted hvor vi møttes. Det var magisk. Jeg gråt så mye at sminken min rant, men jeg brydde meg ikke i det hele tatt fordi jeg endelig realiserte min største drøm, og gifte meg med kjærligheten i mitt liv. Den første personen jeg ringte etter å ha akseptert frieriet var Elise, min beste venninne siden jeg var 13 år. Hun var på jobbreise den uken, men da hun svarte telefonen og hørte nyhetene, skrek hun så høyt at jeg måtte holde mobilen unna øret. Elise hadde alltid vært ved min side i alle viktige øyeblikk i livet mitt. Da jeg mistet faren min som 17 år gammel, så hun hjemme hos meg i 2 uker på rad fordi hun visste at jeg ikke ville være alene. Da jeg fikk min første jobb som grafisk designer, organiserte hun en overraskelsesfest med alle vennene våre. Hun var mer enn en venninne, hun og søsteren jeg aldri hadde. De følgende månedene var et vanvidd av forberedelser. Jeg ville at alt skulle være perfekt, fra valg av blomster til den siste detaljen i dekorasjonen. Elise, som brudepike, var involvert i absolutt alt. Vi dro sammen til leverandørene, smakte på kaker, valgte invitasjoner og tilbrakte timer på Pinterest på jakt etter inspirasjon. Sondre jobbet mye på den tiden. Han prøvde å få en viktig forfremmelse i ingeniørfirmaet hvor han jobbet, så mange ganger kom han sendt hjem, og i helgene var han utmattet. Jeg forsto det perfekt. Tross alt bygde han vår felles fremtid. Det var Elise som foreslo at jeg skulle overraske Sondre 2 uker før bryllupet. Hun sa at siden han var så stresset med jobben, ville det være fint om jeg dukket opp på leiligheten hans uventet, kanskje med spesiell middag eller noe slikt. På den tiden syntes jeg ideen var utrolig. Venninnen min hadde alltid de beste forslagene, og jeg stolte blindt på henne. Så jeg fulgte rådet. Jeg kjøpte favorittingrediensene hans, forberedte alt med mye kjærlighet og tok reservenøkkelen han hadde gitt meg måneder tidligere. Da jeg åpnet døren til leiligheten hans den torsdagskvelden klokken 8:40, endret livet mitt seg for alltid. Lysene var slukket, men jeg hørte lyder fra soverommet. Hjertet mitt begynte å slå raskere. Et øyeblikk tenkte jeg det kunne være et ran eller noe slikt. Jeg satte posene på gulvet og gikk sakte gjennom korridoren, hele kroppen ristet. Da jeg dyttet døren til soverommet, fikk det jeg så meg til å falle på kne. Sondre var i sengen med Elise. Min beste venninne. Personen jeg stolte mest på i verden etter ham. Begge så på meg med uttrykk av ren terror, men i det øyeblikket klarte jeg ikke å prosessere noe. Hodet mitt sluttet rett og slett å fungere. Jeg reiste meg, snudde meg og gikk ut av leiligheten uten å si et ord. Jeg gråt ikke, jeg skrek ikke, jeg lag ikke skandale. Jeg bare gikk. Jeg gikk ned trappene fordi jeg ikke klarte å vente på heisen og begynte å gå gjennom gatene uten mål. Telefonen min ringte rundt 50 ganger den kvelden. Sondre, Elise, moren min, andre venninner, men jeg svarte ikke noen. Jeg gikk gjennom byen til klokken 3 om natten, da kroppen min endelig ga opp og jeg satte meg på en benk i en park. Det var først da, alene i nattekulden, at jeg endelig brøt sammen. Jeg gråt alt jeg hadde holdt tilbake, skrek, slo benken til jeg skadet hendene mine. Jeg var ødelagt. I de følgende dagene kom hele sannheten frem, og den var mye verre enn jeg hadde forestilt meg. Sondre tilsto endelig alt da han dukket opp hjemme hos moren min, hvor jeg gjemte meg fra verden. Han og Elise hadde vært sammen i 8 måneder. 8 måneder med løgner, med svik, med late som. Mens jeg planla bryllupet mitt med all verdens begeistring, møttes de bak ryggen min. Alle de gangene hun sa hun var på jobbreise, var hun med ham. Alle de gangene Sondre sa han jobbet overtid, var han med henne. Og det verste, mye verre faktisk,
var å oppdage at ideen om at jeg skulle dukke opp på leiligheten den kvelden hadde vært med vilje. Elise ville at jeg skulle oppdage det. Hun var lei av å skjule og ville være sammen med ham offisielt. Moren min ville at jeg skulle anmelde, lage skandale, avsløre dem begge på sosiale medier. Mine andre venninner foreslo at jeg skulle ødelegge tingene hans, ødelegge omdømmet hennes på jobben. Alle ville ha hevn, men jeg var så sliten, så tom innvendig, at jeg ikke klarte å tenke på noe annet enn smerten jeg følte i brystet. Jeg avlyste bryllupet, selvfølgelig. Jeg mistet en del av pengene til leverandørene, men jeg brydde meg ikke. Penger kunne jeg få tilbake, min mentale helse var en annen historie. I 2 måneder låste jeg meg inn i hjemmet. Jeg sa opp jobben min fordi jeg ikke orket tanken på å gå ut på gaten og møte noen som kjente til historien. Jeg sluttet å spise ordentlig, sluttet å stelle meg, sluttet å leve. Moren min prøvde å muntre meg opp, men ingenting fungerte. Jeg hadde ikke bare mistet forloveden min, men også min beste venninne. 16 år med vennskap kastet i søpla. Hvordan klarer noen å gjøre dette mot en person de elsker? Hvordan klarte Elise å se meg i øynene hver dag, hjelpe meg å velge brudekjolen min, holde hånden min når jeg ble nervøs, alt dette mens hun sviktet på den verst mulige måten? Det var i en av disse søvnløse nettene at noe endret seg inni meg. Jeg scrollet gjennom feeden på sosiale medier da jeg så et bilde av Elise og Sondre sammen på en fancy restaurant. De smilte, klemte, som om ingenting hadde skjedd. Som om de ikke hadde ødelagt en person i prosessen. Og der, mens jeg så på det bildet, innså jeg en ting, de ville at jeg skulle lide. De ville at jeg skulle være ødelagt mens de levde lykkelige liv. Og vet du hva jeg bestemte meg for i det øyeblikket? At jeg ikke skulle gi dem den gleden. Absolutt ikke. Dagen etter våknet jeg tidlig for første gang på måneder. Jeg tok en lang dusj, ordnet håret mitt, la på sminke og gikk ut av huset. Jeg gikk til et offentlig bibliotek og tilbrakte hele dagen med å forske på nytt liv, om å overkomme, og mennesker som forvandlet smerten sin til drivstoff for noe større. Jeg leste dusinvis av historier om kvinner som ble sviktet, forlatt, ydmyket, men som reiste seg på utrolige måter. Og det var da planen min begynte å ta form. Jeg hadde alltid vært flink i grafisk design, det var min lidenskap siden tenårene. Men jeg hadde blitt komfortabel i en middelmådig jobb som betalte regningene, men ikke oppfylte meg. Jeg hadde ideer, jeg hadde skrinlagte prosjekter, jeg hadde drømmer jeg aldri hadde hatt mot til å forfølge fordi jeg var komfortabel i mitt vanlige liv. Sviket, så smertefullt den var, ga meg friheten jeg trengte for å satse. Jeg hadde ikke lenger noe å tape. Jeg begynte å jobbe som frilanser, og tilbød tjenestene mine til små bedrifter. I begynnelsen var det vanskelig, de første månedene var mye økonomisk kamp, men jeg var bestemt. Jeg våknet 5:00 om morgenen og jobbet til midnatt. Jeg tok nettkurs, lærte nye teknikker, spesialiserte meg i branding og visuell identitet. 6 måneder etter slutten på forlovelsen hadde jeg en fast portefølje på 10 klienter. 1 år senere hadde jeg 25. Arbeidet mitt begynte å bli anerkjent og anbefalt. Men hevnen min var ikke bare profesjonell. Jeg ville at de skulle se at jeg ikke bare overlevde, men at jeg hadde det bedre enn noensinne. Jeg gikk tilbake til treningssenteret, mistet kiloen jeg hadde gått opp i depresjon og bygge muskelmasse. Jeg endret frisyre og hårfarge. Fornyet garderoben min. Jeg begynte å gå ut med de ekte venninnene som ble på min side. Jeg reiste alene for første gang i livet til Europa, noe jeg alltid hadde ønsket å gjøre, men Sondre fant alltid på unnskyldninger for å utsette. Jeg begynte i terapi og lærte å prosessere smerten på en sunn måte. 18 måneder etter den forferdelige natten var livet mitt helt annerledes. Jeg hadde åpnet mitt eget designbyrå med 2 partnere, bodde i en nydelig leilighet jeg selv betalte for, hadde en ny bil og var genuint lykkelig. Lykkelig på en måte jeg aldri hadde vært før, ikke engang da jeg var sammen med Sondre. Fordi denne gangen kom lykken innenfra, den var ikke avhengig av en annen person. Det var på denne tiden noe skjedde som jeg ikke forventet. Sondre ringte meg. Det var 11 om kvelden en lørdag, og telefonen min ringte med nummer jeg hadde blokkert, men som jeg fortsatt kjente igjen. Jeg tenkte på ikke svare, men nysgjerrigheten var større. Da jeg svarte, hørte jeg stemmen hans brutt, gråtende,
helt annerledes enn den selvsikre mannen jeg kjente. Han var full og sa at han hadde gjort den største feilen i livet sitt, at Elise ikke var i nærheten av kvinnen jeg var, at han ville komme tilbake, at han elsket meg på ordentlig og hadde blitt forvirret. Vet du hva jeg følte? Ingenting. Absolutt ingenting. Hverken sinne, tristhet eller tilfredshet. Bare en tomhet av total likegyldighet. Jeg lot ham si alt han ville, og da han var ferdig, sa jeg bare at jeg ønsket ham lykke til å la på. Jeg blokkerte nummeret igjen, og fortsatte kvelden min. I den samtalen var jeg sikker på at jeg hadde overvunnet den fasen av livet mitt fullstendig. Men universet hadde en overraskelse til meg. 3 måneder etter den samtalen fikk jeg et jobbtilbud fra et stort firma om å lage hele den visuelle identiteten til et enormt bedriftsarrangement. Betalingen var 5 ganger større enn noe prosjekt jeg noensinne hadde gjort. Jeg aksepterte med en gang. Da jeg kom til møte for å forstå detaljene i prosjektet, hvem tror du var der som en av koordinatorene for arrangementet? Det stemmer, Elise. Uttrykket i ansiktet hennes da hun så meg var uvurderlig. Hun ble helt blek. Jeg, derimot, var upåklagelig. Skreddersydd dress, perfekt hår, profesjonell sminke, utstråler selvtillit og suksess. Jeg hilste på alle i rommet med høflighet og profesjonalitet, inkludert henne. Ikke en gnist av følelse ble gjengitt i meg. I de følgende ukene måtte vi jobbe sammen på ulike aspekter av prosjektet. Og vet du hva som skjedde? Ingenting. Jeg gjorde jobben min på en eksemplarisk måte, leverte alt i tide, med overlegen kvalitet og til og med over i kundens forventninger. Elise prøvde noen ganger å snakke, prøvde å unnskylde seg på indirekte måter, men jeg holdt alltid alt strengt profesjonelt. Jeg ga henne ikke tilfredsstillelsen av å se smerten eller sinnet mitt, fordi jeg følte ikke lenger noen av dem. Arrangementet var en absolutt suksess, og arbeidet mitt ble rost av alle lederne som var til stede. Jeg mottok 3 flere forslag fra store selskaper som var på arrangementet. Byrået mitt vokste eksponentielt etter den dagen. Og Elise? Jeg hørte fra andre at hun og Sondre gjorde det slutt noen måneder senere. Tilsynelatende klarte han ikke slutte å snakke om meg, og hun orker ikke leve skyggen av eksen. Ironisk, ikke sant? I dag, 3 år etter alt dette, kan jeg si med full sikkerhet at det sviket var det beste som har skjedd meg i livet. Jeg vet det høres rart ut, at det virker galt å si det, men det er den renne sannheten. Hvis Sondre ikke hadde sviktet meg, ville jeg aldri hatt mot til å jage drømmene mine. Jeg ville vært fanget i et middelmådig ekteskap, med en mann som tydeligvis ikke verdsatte meg, jobbet i en jobb som ikke oppfylte meg, levde et lite liv av frykt for å satse. Smerten ved den oppdagelsen var ekte, den var dyp, den var ødeleggende. Men den var også transformerende. Den knuste meg på en måte som tillot meg å gjenoppbygge meg bedre, sterkere, mer bevisst om min verdi. Jeg lærte at svik sier mye mer om karakteren til den som svikter enn om verdien til den som blir sviktet. Jeg lærte at hevn ikke trenger å være ødeleggelse, det kan ganske enkelt være leve godt. Jeg lærte at noen ganger er menneskene vi elsker mest de som sårer oss mest, men det betyr ikke at all kjærlighet er slik. Jeg lærte at jeg er mye sterkere enn jeg forestilte meg. Hevnen min var ikke å avsløre, det var ikke å ødelegge, det var ikke å senke meg til deres nivå. Hevnen min var å reise meg på en så spektakulær måte at jeg aldri mer fikk meg ut av hodet. Det var å bevise for meg selv at jeg ikke trengte dem for å være lykkelig, for å være vellykket, for å være komplett. Det var å forvandle den verste opplevelsen i livet mitt til vendepunktet som førte meg til min beste versjon. Noen ganger tenker jeg fortsatt på hvordan livet mitt ville vært hvis ingenting av dette hadde skjedd. Sannsynligvis ville jeg vært gift, kanskje med barn, levd en trygg, men glansløs rutine. Jeg sier ikke dette for å minimere verdien av ekteskap eller familie, men for å erkjenne at det spesifikke ekteskapet ikke var det rette for meg. Sondre og Elise gjorde meg en tjeneste, selv om det ikke var med vilje. De frigjorde meg fra en illusjon. I dag dater jeg en utrolig mann jeg møtte på en forretningsreise. Han respekterer meg, beundrer meg, feirer mine prestasjoner og er ved min side i vanskelige tider. Han kjenner hele historien min og sier at styrken min er en av tingene han elsker mest ved meg. Byrået mitt er blant de 3 mest etterspurte i byen. Jeg har et team på 12 personer som jobber med meg.
Jeg kjøpte en leilighet på tegning som bygges. Jeg reiser minst 4 ganger i året. Jeg holdt en treningsrutine, terapi og hobbyer. Jeg gjenopprettet kontakten med gamle venninner og fikk nye ekte vennskap. Forholdet mitt til moren min ble enda sterkere. Når det gjelder Elise og Sondre, levde de livene sine. Jeg blokkerer dem ikke lenger på sosiale medier fordi jeg rett og slett ikke bryr meg om hva de gjør. Fra tid til annen ser jeg et bilde eller en oppdatering fra dem, men jeg føler det samme som jeg føler når jeg ser bilde av en hvilken som helst fremmed. Ingenting. Og denne likegyldigheten er det største beviset på at jeg har overvunnet fullstendig. Hvis du går gjennom et svik nå, enten det er fra en partner, en venn eller noen du elsket, vil jeg at du skal vite at smerten vil gå over. Det kommer ikke til å bli raskt, det kommer ikke til å bli lett, men det vil gå over. Og når det går over, vil du innse at det er mye sterkere enn du forestilte deg. Ikke hevn deg ved å ødelegge den andre personen. Hevn deg ved å være så absurd vellykket og lykkelig at de innser hva de mistet. Hevn deg ved å leve ditt beste liv. Bruk smerten som drivstoff, ikke som en unnskyldning for å stagnere. Gråt, skrik, føl alt du trenger å føle, men deretter reis deg og gå videre. Fordi den beste versjonen av livet ditt venter på den andre siden av denne smerten. Og når du kommer dit, vil du se tilbake og takke for alt som skjedde, fordi det var nøyaktig det du trengte for å bli den du er. Personen som sviktet meg frigjorde meg. Personen som såret meg styrket meg. Den verste fasen av livet mitt førte meg til den beste. Og hvis jeg kunne gå tilbake i tid, ville jeg ikke endret noe. Fordi det var nøyaktig denne kronglete, smertefulle og transformerende veien som brakte meg hit. Og her er det beste stedet jeg noensinne har vært. Hvis denne historien berørte hjertet ditt på noen måte, hvis du identifiserte deg med smerten eller med å overvinne, abonner på kanalen for flere virkelige historier som vil inspirere deg, bevege deg og vise deg at uansett hvor dypt du falt, er det alltid mulig å reise seg sterkere. Trykk på varslingsbjellen for ikke gå glipp av noen nye videoer, og legg igjen en kommentar om hvilken del av historien som påvirket deg mest. Din historie om å overvinne kan inspirere tusenvis av mennesker som må gjennom samme situasjon nå. Sammen er vi sterkere. Vi sees i neste video.